går nok bra. Ja, skal jeg ta med noe vin, vel? Da sies det slik. Ja, greit. Nå er det faen med nok! Ja, men da får jeg på trening, da. Blir borte en time. Men du, det er mat i kjøleskåpet. Da går og finner du noe mat selv. Jeg kjører mat på en time. Jeg skal bare på trening. Ha det! Ja, og nå er det så mye turnusdoktorer som må settes inn i forskjellige. Ja. Og det er ikke alt som fungerer liksom godt der nå. Nei. Så det er mer enn noe å drive med. Ja. Mange klart. Åja, mjørk! Ja, men du, jeg har noe mjørk. Bare sett. Jeg har noe mjørk. Ellers skjer det noe nytt da? Ja. Det gjør jo det da. Travet for meg, Jesus. Mye å gjøre på jobb, og... Ja, Karvas. Nei, ferie. Det er så hektisk at vi har ikke kommet på en måte på planlagt noen ting enda. Det er ikke noe konkret, men ferie må man gå og se frem til. Ja, det er viktig. Ja, ja og skal ordne noe mat etterpå, Victoria, hvor lekte vi? Kommer jeg alltid nå? Nei, men nå skal det logge noe mat seg. Jeg har ikke tenkt på det. Men du, hvor er det med da? Går det... Men med? Ja. Ja, men med går det bra. Herlig. Ja, synes det går egentlig over all forventning. Ja. Men hei, her var det min fine andreklassinge. Skal du, Victoria, være med først inn og ned? Kom da. Ja, men da, Victoria, da er det din tur. Da skal oss mæle det, og så skal oss vegge det. Og for å vegge det så spiller det mest mulig riktig vekt, så er det viktig å få til oss klærne. Men da skal vi se, Victoria. Du kommer hit. Oi, så mange blåmerker. Hva er det som har skjedd? Så, skal vi se på ryggen din nå. Men Victoria, hva er det som har skjedd her? Jeg vet ikke. Hallo? Hei. Tove. Du må bare prate med hun. Jeg vet ikke hva som skjer. Jeg vet ikke hva du skal begynne, Tove. Det er som et maleri. Jeg lurte Anders. Jeg må hente av Victoria over til seg barneavhør og barnevernet inn i bildet.
Jeg burde anmeldt for at jeg liksom skulle ha mishandlet. Dette er fryktelig vanskelig. Vanskelig? Det er helt forferdelig. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Du tror ikke på... Jeg har ikke noen valg. Er det vel ikke du? Hva? Nei, si det er ikke du. Hæ? Nei, fy faen.